Ja, god kveld. Takk for invitasjonen til Bioteknologinemnda. Kjempeartig å bli invitert. Jeg fastlege og spesialist i allmennmedisin og har jobbet som allmennlege i byen i over 20 år. Og nå skal jeg snakke litt om assistert befruktning, selv om det kanskje ikke er kjerneområdet mitt, sånn som det er til Vidar Dyring. Si noe om hvor stor del av hverdagen min er det her. Ikke så veldig stor. Vi er 4000 fastleger, og vi har en liste på 1250, og så vet vi at det fødes ca. I fjor var det 62 000 barn i Norge som ble født. Og 2,6% av dem er et resultat av assistert befruktning. Det vil si litt over 1600 fødsler. Nå vet vi at det er en del som mislykkes, det hørte vi fra Vidar Dyring, så det er nok flere som går igjennom den prosessen enn de 1600 som kommer ut med et levende født barn. Men det betyr altså at en fastlege i gjennomsnitt har en fødsel som er resultat av assistert befruktning hvert andre til tredje år. Og det er ikke mye. Allikevel så er det et problem vi kommer bort i. Problem, en sak vi kommer bort i. Hvilken rolle, mandat har fastlegen? Fastlegeforskriften sier jo at vi skal yte allmennlegetjenester på dagtid til alle dem som står på lista. Og at vi har ansvar for å planlegge og koordinere individrettet for forebyggende arbeid, undersøkelse og behandling til dem som søker oss. Vi har også ansvar for journal og for å henvise til andre helsetjenester ved behov. Vi skal også skrive ut helseattester og gi legeopplysninger ved søknad om helse, trygde og sosialtjenester. Og vi skal prioritere dem som står på lista våre foran de andre. Hvordan arter det seg når vi snakker om personer som søker oss, som har et ufrivillig barnløshet? Jo, selvfølgelig så tar vi også inn dem med deres bekymringer og problemer. Og det er oftest kvinner som kommer. Av og til så er partner med, men det er aldri en mann som kommer alene til meg. Mange av dem som kommer har gått med dette problemet lenge. De kvier seg litt for å ta det opp. Ofte har det blitt et psykisk og litt sånn sosialt problem. Mange lir under det. De kjenner på forventninger fra familie, fra venner og fra familie og partner. Kanskje har det vært et tabu i familien. Og mange sier at de kjenner seg litt mindreverdig. De fleste synes det er en lettelse å ta det opp med fastlegen, synes at det er godt å få dele med noen, og kanskje også legge litt av ansvaret for å løse problemet hos meg. Det jeg gjør da, det er at jeg tar opp de nødvendige opplysningene, og så tar vi en kroppslig undersøkelse av kvinnen og også mannen. Og så tar vi en del blodprøver, og i mange tilfeller så anbefales det å levere en sædprøve. At mannen leverer en sædprøve til kvinneklinikken. Vi informerer så videre hva slags tilbud som finnes når det gjelder behandling av dette. Og hvis vi kommer frem til det, og i samsvar med det pasienten ønsker, så henviser vi enten til kvinneklinikken, altså til et offentlig tilbud, eller til en privat gynekolog eller avtalespesialist. Litt etter hva pasientene ønsker seg. Hva er så problemet i forhold til dette? I dag skal vi snakke om det som spørsmål rundt etiske betraktninger. Og det er klart at selv om dette problemet er lite hos meg, fordi dette ikke er min kjerneaktivitet, de fleste pasientene som søker ikke meg for kunstig befruktning, så gjør jeg også meg noen tanker angående dette. Først tenker jeg jo litt sånn prioriteringsmessige betraktninger. Vidar Dyring var litt inn på det. Vi har en prioriteringsforskrift som sier at pasienter skal prioriteres i forhold til alvorlighet av lidelse. Det kan være snakk om hensyn til livslengde eller betydelig nedsatt livskvalitet. De skal prioriteres i forhold til forventet nytte av helsehjelpen, og at kostnadene skal stå i rimelig forhold til tiltakets effekt. Vi allmennleger ønsker og prioritere våre tjenester og tid på en slik måte at vi gir mest til dem som trenger det mest. Altså dem som er sykest, dem som har minst ressurser. Slik at vi føler at vi kan si reelt at helsetjenestene fordeles likt.
Vi er i helsepersonelloven. Alle helsepersonell er pålagt å bruke samfunnets ressurser på en hensiktsmessig måte. Så har vi noen andre betraktninger. Har pasienten omsorgsevne til å bli foreldre? Veldig mange ganger så vet jeg lite om det. Jeg kjenner ofte bare den ene parten, kvinna, som kanskje går til meg, mannen går til en annen fastlege. Andre ganger så kjenner jeg at jeg vet mye om det. Det er et par som har vært hos meg mye, kanskje de har barn fra før, jeg har møtt barnet og familien i mange anledninger, og kan si mye om det jeg kjenner på. Skal det være det at det offentlige hjelper til med foreldreskapet, stiller strenge krav til omsorgsevnen, det er noe av det vi skal diskutere i dag. Er også foreldre som stiller og skal adoptere barn, jeg ser hva de må gå igjennom av krav for å komme innom det nåløyet. Det siste punktet jeg vil ta opp, det er, har pasienten helse til å bli foreldre? Og det synes jeg jo ofte at jeg vet mer om som fastlege enn omsorgsevnen. Og jeg tenker at det ofte vil være av stor betydning når man skal gjennomgå en fødsel eller et svangerskap og ta omsorg for et barn, om man har hatt en psykisk eller har en psykisk sykdom, eller har hatt alvorlige psykiske reaksjoner på stress og belastninger tidligere. Vil ikke det også være i betydning når man skal vurdere om man kan få rett til assistert befruktning? Det var egentlig de spørsmålene som jeg hadde stilt meg rundt det, og tenker at salen får sikkert debattere det videre senere. Takk for meg.